Kjære landsmøte, dirigente, mitt navn Marte Amalie, og jeg går tredje året på studiespesialiserende. Det er helt fantastisk å komme hit på landsmøtet for første gang, spesielt etter skolevekka jeg har hatt. På tirsdagen så startet jeg dagen med presentasjon i politikk, for så avslutte dagen med en totimersprøve i historie om den kalde krigen. Heldigvis så er jeg snart ferdig etter tre år med eksamene, skriftlige prøver, lekseprøver, muntlige høringer, tentamene, alt som egentlig går annet. Endelig så nærmer jeg meg slutten av det her skoleløpet. Etter tre år med konstant testing og kontroll, så kan jeg snart senke skuldrene og innse at alt av pensum er egentlig avglemt. Jeg står på egne ben uten å vite noe om hvordan betaler regninger eller nedbetaler et lån. I stedet for konstruktive tilbakemeldinger om hvordan jeg kan forbedre meg som elev eller utvikle meg som menneske, så er jeg for mesteparten av tiden stresset for å pugge alle litteraturperiodene på rams, bare for å glemme dem der sekundene vurderingen er gjort. Lærere sier til meg at jeg må ikke bruke all tiden min på skolearbeid. Jeg må sette tid til fritid, venner og rett og slett et avbrekk fra skolen. Men hvordan kan elever ta et avbrekk fra skolen når det neste vurderingspunktet venter så snart det førre er ferdig? I Norge ser vi at dagens bruk av tester fører til stressrelaterte problemer åt elevene, og ikke minst mindre motivasjon for læring. Det har ført til at kanskje flere dropper ut av skolen. På Elevtinget 2019 så sa lederen for elevorganisasjonen at det finnes ikke svake elever, men et svagt skolesystem. Dette er jeg helt enig i. Skolen skal være tilpasset elevene. Det er ikke elevene som skal være tilpasset skolen. Slik står jeg i dag, så er det for mye testing og for lite fokus på utvikling åt hver enkelt elev. I stedet for så legger fokuset på for sterkt på målstyring. Noe som kan føre til enda mer sentralisering når resultatet sammenlignes og kanskje noen skoler nedlegges på grunn av det. Dermed så er det nødt til å skje en forandring i skoleorganiseringen. Og ikke minst en økning av tillit. Lærere må få lov til å tilpasse undervisningen til hver enkelt elev. På den måten vil kvaliteten øke, og flere elever vil oppleve mestring og ikke minst glede. Derfor, kjære landsmøte, er Senterpartiets prosjekt med tillitsreform så ufattelig viktig, også for oss unge lovende. Tusen takk.